Vi fikk komme hjem til UiA-studenten Sabine for å høre hva hun syns om måten regjeringen har håndtert strømprisene på i forhold til studenter. Studenter kan få en regning på 3000 i løpet av en måned, og så høye strømpriser som det har vært nå, så tror ikke jeg det veier opp for alt som studentene har måttet bruke uke på strømregningen. Det burde egentlig være mye mer. Og jeg syns egentlig generelt så burde støtten til studenten økes mye mer for at de møter sånne kriser som det her, både korona og strømpriser. Høye strømpriser går utover studentene i Agder. Men det er likevel ikke alle som har samme mening om strømstipendet. Her får du høre hva studentene med Universitetet i Agder tenker om saken. Ja, jeg ser for meg. Hvis jeg hadde trengt det, så hadde det vært fint å ha en ordning for det. Vi har det veldig fint, og vi har penger til å betale strømprisen, tenker jeg da. Men jeg tenker det er fint, altså. Det er jo chill for oss studenter, men ja, likevel så synes jeg det er litt snobbet å skulle drive og liksom klage så mye på det. Jeg tenker at det skulle bare mangle, egentlig. Det er jo ikke en, ukjent sak at studenter har dårlig råd. Vi spurte økonomirådgiver Stine Jørgensen med SIA Studentsenter om tips på hva studenter kan gjøre den tiden de ikke har tilgang på strømstøtte. Bruke oppsparte midler eller ja, jobbe ekstra. Bruke mindre strøm kanskje hvis det er strømmen som fortsetter å være dyr. Stipendordningen er jo kjempebra. Sabine ønsker å komme med noen smarte tips til studenter som har lyst til å spare strøm. Først er kanskje det ikke skru av varmen eller noe helt, for det kommer til å koste deg in the long run. Du kanskje skru ned 1,5 grad og klær på seg litt mer. Og så husk å skru av lysene når du går fra hjemmet eller rommet ditt. Ja, og kanskje dusje mindre.